Hallo, Force Norway her, og i dag skal jeg bare fortelle at jeg skal streame på YouTube i kveld klokken 7, eller 7 for de som er fra Oslo, eller et annet sted, jeg vet ikke. Men ja, jeg skal streame klokka 7, så ja, til klokka 8-9 i kveld, så håper dere kommer innom på YouTube altså, hvis jeg ikke sa Twitch. Så gjerne del stream med venner hvis dere vil, for det setter jeg også utrolig stor pris på. Så det blir litt kjedelig med copyrighten da, men ja, og så i tillegg er det bare 20 sekunds delay på YouTube nå, så delayet har fiksa seg, så nå er det som å se på Twitch på en måte, bortsett fra at det ikke er så mye bortsett fra at de ikke kan ha på så mye forskjellig musikk. Men det håper jeg at dere skjønner, så ja, og det er veldig fint vær i dag, det er liksom kjempefint med sol og alt mulig, så jeg har vært ute i par timer nå og med noen venner, så ja, jeg har koset meg i dag, så til og med en stream i dag, tenkte jeg, så ja, håper det var informasjonsrikt full var det snakk.